Rasjonale funksjoner. Et eksempel på rasjonale funksjoner i forbindelse med nyttemaksimering innen økonomi, men det kunne like så godt ha vært et eksempel innen logistikk, og du trenger ikke å kunne økonomi for å ha nytte av dette eksempelet her. Du har fått sommerjobb hos Molde taxisentral. Du skal jobbe en lang helg, fredag, lørdag og søndag, det vil si 3 dager. Føringene du har fått fra arbeidsgiveren din for denne arbeidshelga er at de samla konsumkostnadene, altså forbrukskostnadene, må være begrensa og maksimum M kroner. Konsumutgiftene skal dekke bensin og matkostnader i løpet av helga. La P være pris på bensin, altså pris per liter, og det er gode nummer 1. Q er pris på pølsemeny, som er krona per pølsemeny, og det kaller vi gode 2. La X være antall liter bensin, det vil si gode 1, og Y være antall pølsemenyer, det vil si gode nummer 2, som du har i løpet av helga. Legg merke til følgende ting. Dette her er konstanter, og det er prisen er gitt både på bensin, og prisen er gitt også på pølsemeny. Mens det her er variabler. Det er vi som bestemmer hvor mange liter bensin vi vil kjøpe, og det er vi som bestemmer hvor mange pølsemenyer vi vil kjøpe. Så med andre ord, X og Y. X og Y er variabler, mens dette er ikke variabler. Legg merke til den forskjellen. X og Y er det vi som bestemmer. Prisen på bensin og pølsemeny har vi ikke kontroll over. Budsjettligninga, eller budsjettulikheten, for arbeidshelga blir dermed. Prisen på bensin ganger antall liter du velger å kjøpe, ganger pluss prisen på pølsemeny ganger antall pølsemenyer du kjøper, må være mindre enn M, som var det mengden penger du fikk disponibelt for arbeidshelga. Her er altså M samla konsumutgift. Så dette her er altså ei budsjettligning du må holde det innafor. Anta at nytten ved forbruk av X antall liter bensin, altså gode 1, og Y antall pølsemenyer på Narvesen, det 2, er bestemt av nyttefunksjonen U av X, Y er 2X i andre Y. U står for utility, og altså nytte på engelsk, så det dreier seg om nytte. Og dette er bare en funksjon som vi har oppgitt her nå for eksempelet sin del. Vi trenger ikke å spørre hvor denne funksjonen kommer fra, den er bare oppgitt, og vi antar bare at slik er det, og det er et mål på hvor stor nytte bensin er sammenlignet med mat og drikke. Og vi bare antar at det er sånn som sagt, og vi skal ikke gå djupere inn på det, men bare regne ut konsekvensene av denne her. Oppgave A. Gjør om ulikheten til likhet i budsjettligninga 385, som er budsjettligninga som vi må holde oss innenfor, og vis at Y som funksjon av X er gitt ved denne ligninga. Det vi her skal gjøre er altså å ta budsjettligninga som utgangspunkt, det er jo det som står i oppgaven, og deretter komme derifra og vise den ligninga der. Så vi vet at vi skal starte her nå, og vi skal ende opp hit. Det er det oppgaven går ut på. Så husk det som en generell regel, at som oftest så står det i oppgaven hva vi skal gjøre. Og det står også hvor vi skal starte hen i dette tilfellet, med budsjettligninga. Og det, når det er vi satt oppgaven, så står det også, sier vi også hvor vi skal ende opp hen. Vi skal gjøre da de stegene som gjør at vi kommer derifra og til dit. Og det er derfor jeg er så glad i vi satt oppgaven, for det at denne oppgaven
resultatet trenger vi til senere oppgaver. Legg også merke til at denne ligningen her i en lineær funksjon, for at vi har en funksjon f av x er lik ax pluss b, og da ser vi at denne ligningen er på den formen. Det skal vi komme tilbake til, men det ser vi allerede nå, men vi kommer som sagt tilbake til det litt senere. Oppgave b, romertall 1. For hvilken verdi skjærer linja 389, altså denne oppe her nå, y-aksen? Romertall 2. For hvilken verdi skjærer linja 389 x-aksen? Og romertall 3. Ligning 389 er en lineær kurve, som vi nevnte her. Hva er stigningstallet? Oppgave C. For gitt bestemt nytte u0, vis at y som funksjon av x i nyttefunksjonen 388, som er nyttefunksjonen 388, er da gitt ved denne funksjonen. Altså, igjen, så skal vi da starte fra der vi blir bedt om å starte, i dette tilfellet nyttefunksjonen, så skal vi gi for en bestemt gitt nytte u0, og bruke det, og deretter komme hit nå. Da ser vi igjen hvordan en oppgave er oppbygd, der det står eksplisitt hva vi skal gjøre. Det står eksplisitt hvor vi skal starte hen, og vi sier også eksplisitt hvor vi skal ende opp hen. Denne ligningen kalles indifferansligningen. Indifferans fordi at nytta er den samme langs den linja her. Altså, for gitt bestemt nytte u0, så har vi følgende kombinasjoner mellom y og x, gir altså samme nytte. Indifferansligningen, altså det er ingen endring i nytta langs den x-en og y-en som er bestemt av den linja her. Anta at prisen på bensin P er 10 kroner literen, og at pølsemenyen på Narvesen koster Q lik 40 kroner per pølsemeny. Restriksjonene, altså begrensningene, du får fra vakthavende ved Molde taxisentral, er at du kan bruke maks M lik 1200 kroner for den aktuelle helga. For tallene som oppgitt, romertall 1. For hvilken verdi skjærer linjen 389, som er denne ligningen? Hvilken verdi skjærer den y-aksen? Romertall 2. Og for hvilken verdi skjærer linja 389 x-aksen? Og romertall 3. Hva er stigningstallet til linja i 389? Oppgave Edvard. Plott, altså tegn, ligning 389, som er denne ligningen, og ligning 390, som er denne ligningen, i en og samme figur i et koordinatsystem for tilfellene. Romertall 1. U0 nytten lik 55.000. Romertall 2. U0 lik 128.000. Og romertall 3. U0 lik 250.000. Oppgave F. Hva er den optimale kombinasjonen av bensin og pølse som gir størst nytte? Dette er en vanskelig oppgave som vi her skal løse geometrisk, og da er det faktisk overkommelig. Det vil si, hvilken kombinasjon av X og Y gir størst nytte innenfor budsjettet? Løs problemet grafisk. Løsning. Oppgave A. Gjør om ulikheten til likhet i budsjettligninga 385, altså den her, og løs y med hensyn på x. Det var det oppgaven dreide seg om. Så da starter vi med
å ta ulikheten til likhet. Det sto jo i oppgaven. Gjør om ulikheten til likhet. Og så løser vi med hensyn på y alene. Med andre ord, da setter vi denne på andre siden. Og når vi gjør det, så får vi minus px her nå, med minus altså. Og så må vi, skal vi ha y alene, da deler vi på q på venstre siden, og så deler vi på q også på høyre. For da kan vi stryke den mot den, og da har vi igjen y alene, og vi får m delt på q minus p delt på q gange x. Og det var dette vi skulle vise i oppgaven. Og der ser du, det er altså bare tre linjer med regning. Vi skal starte herifra, og vi skal komme dit. Det var oppgaven dreide seg om. Tre linjer med regning. Oppgave B, romertall 1, linja i ligning 389, som er budsjettligningen vår, som vi fant fra oppgave A, skjærer y-aksen når x lik 0. Altså, da setter vi x lik 0 i ligningen vår, og vi bruker en ligning her. Og når vi gjør det, så ser vi at dette leddet forsvinner, for det at 0 ganger etter andre er alltid 0. Og vi står igjen bare med dette, altså dette er svaret til slutt. Igjen ser vi skal se oppgitt i oppgaven hvor vi skal starte hen, og det er tre linjer med regning, og så er vi i mål. Romertall 2. Ligning 389, som er budsjettligninga, skjærer x-aksen når y lik 0. Altså, vi setter y-en lik 0, og løser da med hensyn på x. For det vi da gjør, da kan vi ta og gange med q på begge sider. Da ser vi at vi gjør det her, vi ganger med q her, og vi ganger med q der, og vi ganger med q der. Da har vi gjort ganger med q både på venstre og høyre side. Og q ganger 0 er fortsatt 0, den strykes mot den, og den strykes mot den, og vi står igjen bare med m minus px. Altså, vi har 0 på venstre sida, og står igjen med m minus px. Så løser vi med hensyn på x alene. Da setter vi bare den over dit, da får vi minus px. Da får vi fra minus px til pluss px. Og vi skal løse med hensyn på x alene, da deler vi på p og deler på p, for da kan den og den strykes. Og vi står igjen med, vi deler på p, x er lik bare m delt på p. Så da har vi funnet et analytisk uttrykk for når ligningen skjærer x-aksen. Og det er denne x-verdien at ligningen skjærer x-aksen. Vi skal vise etterpå hva dette betyr geometrisk. Romertall 3. Stigningstallet til den lineære ligningen 389, som er budsjettligningen 389, er koeffisienten foran x-variabelen, det vil si koeffisienten foran x-variabelen. Så stigningstallet er minus p delt på q. La meg gi en følgende digresjon. En funksjon f av x er lineær når den skrives på formen ax pluss b. I dette tilfellet er da a og b reelle tall, og a er stigningstallet. Og b er skjæringen med y-aksen. Med andre ord, den koeffisienten som står foran variabelen x, altså a i dette tilfellet, er stigningstallet. Og i vårt tilfelle, når y-en er det her, så er også dette en ligning som er på denne formen. Da vi ser at a-en i det tilfellet er minus p delt på q, og vår b i dette tilfellet, altså den b-en der, er denne, som er da m delt på q.
Løsning C. Vi løser y som funksjon av x i nyttefunksjonen 388, som er denne nyttefunksjonen 388, for en gitt bestemt nytte u0. Altså, vi tar utgangspunkt i nyttefunksjonen som oppgitt, det står jo i oppgaven, og så står det også at vi skal sette y av x, y en konstant bestemt nytte, og den nytten kaller vi u0. Dermed får vi u0 lik 2x i andre y, og så skal vi løse med hensyn på y alene. Da deler vi på 2x i andre på høyre sida, og deler på 2x i andre på venstre. Og grunnen til det er at da stryker vi 2x i andre der og 2x i andre der, og står igjen med y alene. Og da får vi y lik u0 delt på 2x, altså det som står her. Så igjen. Vi tar utgangspunkt i det oppgaven sier vi skal ta utgangspunkt i, nemlig nyttefunksjon. Så har vi tre linjer med regning, og så er vi i mål. For da står det hva vi skal gjøre. Vi skal da sette u av x lik y lik en konstant nytte u0. Så setter vi det inn der. Så det vi gjør når det er sånne vi setter oppgaver, vi bare følger hva oppgaven sier. Noen få linjer med regning, og så har vi vist det vi skal vise, nemlig y alene. Dette er en funksjon, en sammenheng mellom y og x, gitt at nytten u0 er konstant. Løsning David, romertall 1. Skjæring med y-aksen er gitt ved. Da fant vi følgende formel tidligere, og nå skal vi bare sette inn tallene. Da skriver vi først opp den bokstavformelen, og så setter vi inn tallene. For vi har oppgitt at vi fikk 1200 kroner til disposisjon i helga, og vi fikk også at kuen, prisen på pølsemeny, var 40 kroner per pølsemeny. Og da får vi 30 pølser. Altså skjæring med y-aksen inntreffer for 30 pølsemenyer. Det betyr at hvis vi bruker alle pengene, hele beløpet på 1200 kroner på pølser, så får vi 30 pølsemenyer i løpet av en helg. Legg også merke til følgende ting. Oppgaven spør om det numeriske svaret, altså det tallmessige svaret. Men vi starter da med bokstavuttrykket m delt på q, og så setter vi inn det her, m delt på q, og deretter setter vi inn tallene. Altså ikke gå rett på tall, man skriver først opp bokstavformelen, og så tall, og så til slutt kalkulator, i den rekkefølgen. Husk det, ikke gå rett på tall, skriv opp bokstavformelen først, og dette er et eksempel på nettopp det. Romertall 2, skjæring med x-aksen. Der hadde vi igjen at skjæring med x-aksen er gitt ved dette uttrykket, og nå skal vi sette det numeriske, altså tallmessige svaret. Først skriver vi opp bokstavformelen, deretter setter vi inn tallene, og her var p-en, prisen på bensin, som var 10 kroner literen, bruker kalkulator og får 120 liter. Dette betyr skjæring med x-aksen inntreffer for 120 liter. Det betyr at vi har brukt alle 1200 kroner på bensin, denne helga, og ingen pølser, og da får vi 120 liter om vi brenner opp alt på bensin. Romertall 3, stigningstallet. Stigningstallet så vi var koeffisienten foran x-variabelen, nemlig denne. Og da er stigningstallet skrevet opp først opp bokstavformelen, deretter setter vi inn tall, så bruker vi kalkulator, og får minus 0,25. Løsning E, plott, altså tegn, ligning 389, som er den lineære budsjettligningen, og ligning 390, som er nyttefunksjon for fast fiksert nytte u0. Når vi plotter dette, for eksempel GeoGebra, så får vi denne funksjonen. Her har vi at x er antall liter bensin
gode 1. Og det er på x-aksen her, så her har vi x er antall bensin. Antall liter bensin. Og y er antall pølsemania, og det er det vi har på y-aksen her, så det er pølse. Så det vi har plottet nå, det er gode 1 bensin og gode 2 pølse. Og da ser vi at budsjettligningen, den her, er altså den røde linjen her nå, og den er lineær. Den ser vi også er negativ, fordi at koeffisienten foran er negativ, så den går altså nedover sånn som dette. Vi har også at vi plotter nyttefunksjonen når y0 er lik 55.000. Da får vi altså den grønne. Så har vi også plottet nyttefunksjonen når u0 får en fast nytte 128.000. Den der, det blir den blå. Og vi har også plottet nyttefunksjonen for fast nytte 250.000, og da får vi den svarte grafen på funksjonen. Og da ser vi at, legger vi merke til at akkurat i det punktet her, så toucher den blå linja, toucher akkurat, eller tangerer akkurat den lineære budsjettligningen. Og det er optimum, og det faktum at akkurat en sånn tangeringspunkt er et optimum, er djup matematikk som vi ikke skal gå inn på her. Vi skal bare gjøre det grafiske løsninger, og si at her er faktisk et optimum å ta det som et faktum. Og da ser vi at vi får maks nytte innenfor budsjettet vårt, når vi bruker 80 liter bensin og kjøper 10 pølsemenyer i løpet av den langhelga. Da får vi maksimal nytte, forutsatt at nytten er beskrevet av denne funksjonen. Legg også merke til at dersom vi har kjøpt 0 liter bensin, da kan vi kjøpe 30 pølsemenyer. Altså skjæring med y-aksen foregår ved 30 pølsemenyer, sånn som vi sa i en oppgave foran. Eller om vi også ser her, om vi kjøper 0 pølser i løpet av helga og bruker alle pengene på bensin, så har vi 120 liter bensin. Det er altså skjæringen med x-aksen, sånn som vi hadde i en tidligere deloppgave. Og da ser vi hvordan grafene her nå, og de ligningene vi kommer frem til, har en geometrisk tolkning når vi plotter det, funksjonene i et koordinatsystem. Dette her, som vi nå har sett, er et eksempel på optimal tilpassning av budsjettligninger, og kan finnes ved at indifferenskurva, altså nyttefunksjonen, tangerer budsjettligninga. Akkurat sånn som vi så her, at de tangerer. Innen den blå indifferensligninga, som har altså indifferens, i den forstand at nytten her er konstant lik 128.000, den tangerer akkurat budsjettligninga, som er den røde, akkurat i det punktet her, som tilsvarer 80 liter bensin og 10 pølsemenyer i løpet av den langhelgen. Løsning F av figur 3.25, altså denne, så ser vi at x lik 80, vi ser her tangeringspunktet tilsvarer x lik 80, og y lik 10, altså 10 pølsemenyer, tilsvarer det punktet her, er tangeringspunktet mellom indifferenskurva, altså den blå, og budsjettlinja, som er den røde. Det foregår altså akkurat i dette punktet. Der er tangeringspunktet. Så tangeringspunktet er akkurat der. Da tangerer den røde og den blå, toucher akkurat. Med nyttefunksjonen 2x i andre y, det er den vi beskriver nå, så er det altså størst nytte ved å konsumere 80 liter bensin og 10 pølsemenyer i løpet av den langhelga vi jobber. Da har vi løst
nyttemaksimeringsproblemet, der vi har fått maksimal nytte ut av ressursene våre innenfor budsjettet.